Hei tid, så vi atter her ved en nødgjent parti av Gjerstamål. Og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Henta-parsten av Gjerstamål, og jeg fer atter i det å spille, Paul, hva ligger til av hjertet i det? Ja. Det ofta så att så imiska böckerna har ett pröven i Bibeln där. Det här var så sälja Arin och en uppkänn Löjve, ja. Och en tog emot Löjve, så var Hasongren med räckliga kärror och då är så näck som är till att beundra. Och till döms hette i 8:e kapitlet och vers 5 att han tåsar om kärlökan till vers 6, och i 8:e kapitlet att störst av vattnet inte ment att slutsa kärlökan. Och här strömmar inte ment att skåla en borstor. Om så en vill det läta för kärlöka allt. Han 80 i husen hon. Hej han börs för vanvirt. Vi minns det att han jag särskilt Arin in mot Löjve akkurat. Vi var hemma till föräldrarna och det ganska ofta så lös att det man Löjve sig av era det tar man bäst in i sin egen hemme. Och så lös fallt jag till vi en sån kärlekan från föräldrarna. Att kärleken tar han slaktest aldrig. Men det var lyckas som jag följde vid mig själv att man är ho att till att skärma, att lavera till skärma, men du varst inte en bliven av färger, alltså. Tror jag att Löjve var så ångt. Och tog jag ett att lära för mig själv att da han sier til at om en vil til lete for kærløyka, alt han 80 i husen hon, han bør være vannvirt. Og det visste jeg at det som vidt 80 i husen hon, det var altså dyr om vire, at det var jo det som vidt elskar at øya. Og så søttene så var det i en kapittel her, og det har alltid vært i vers 2, og i 5. kapittelet. Jeg svev, men hjertet mot vakt. Høyr, ta bänkar, viner, moin, let meg opp. Og hette det, vi tog det som til brorena, syster moin, elskar jeg moin, altså samkomman, dikva moin, to en røyna moin. Vi hatt møter fullt av døg, lokkar møyner av nottar tråp. Så stender det her, jeg svev. Det færen ur kyrstlen om, skal det nå leta meg uja natter. Jeg har vaska hem, mer om hendurnar, føtrunar, skal det nå dolka tøyratter. Og så ratter viner møyne, håndene innom lukene, ta brusa hjärsta mot i honom. I förra fötter att läta vinemunnen upp. Mirra dryppa i av hand och munnen, rännande murra av fingron. Munnen, ta i tar nå må vi handfänge lasens. Jag lät vinemunnen upp, kärde till men vinemunnen var färren. Harven. Jeg var framme sjølven. Jeg var år i hansara. Jeg løyte etter honom, men fann han ikke. Jeg røpte etter honom, men han sværa ikke. Og så løs kom det da, og jeg ser tilleggingar tog i løyven. Kjerast nok så dæpåst at ikke å være høylor, men å være halvår, altså. Akkurat som det stender og i åpenberingen tror jeg, da han skriver at det er sørste samkomna. Ikke stand for dårene i benkt.
Ja. Så här var nekva som han så flott det lyckas som iver till det som man säger. Ja. Det kan stå läsa det som man säger. Vi samkommet att ja. Ja, jag husker bara här att du säger över halvor, men han ser också inte halv. Du skulle han se också halv, så är Kristus vid halvor. Nej, det är inte det som, ja. som man kommer fram till, men till man är unkor och röntor ja. och sånt där gamla sätt och är färren. Akkurat, ja. Så är det sån här som tarvar att få alljusgivare. Ja. Jag husker, tar jag så det här, at hvis vi tar det inn i den sammanhengen at vi er broren og han er akkurat elskar brukkommer og han kommer her men hon er ikke parat til at ta imot honom. Nei. Og han er væren. Han tråkar sig ikke inn. Men så fer han. Ja. Og jeg husker om kanskje at det er høver og i okkara løyve. For han blir okkom færre. Og jeg er ikke klarer. Nei. Og så vakner for sent, da. Ja, akkurat. Ja. Og det kan så sjálvant i atra at jeg skal alt han 17 i løyven. Men jeg tenkte om til Arin dette her jo av med, altså. Det vet jeg det Arin det jo av med at vi skulle være, altså. Ja. Ikke sova. Som hinne, ja. Akkurat, ja. Vi har ikke vevn 8. Til vevnen var akkurat den samme, som alltid er vært, ja. Ja. Men det er synder å ha verst han sier, jeg svev, men hjertet mitt vakt. Ja. Så hon var ikke helt vekk. Nei. Ja, hjertet var her, altså det var helt, men tilstanderen var ikke det beste. Så men det er akkurat det her å være vetkjenne. Vi er ikke akkurat ekne. Vi er duskjøpt, vi er hansere, og vi er hansere likam. Ta han vil omkring akkurst, så brukar han samkomna eller likamme. Ja. Og ta vi så ikke vetkjen her, så så ikke det godt. Nei. Og her må jeg spela takka, og i min egna barm her, jeg kan ikke pynta det på nekra som helst annan, utan meg sjálvan. Men jeg kunne lattelig umynda meg at jeg ikke ensmaller. Nei, jeg tror vi at det er ofta en hot at komme i jøkken til å på, tror jeg at om vi ikke er uttrykk, sier han her i 17. Timoteus brev, så er han til trykk for, og han sier årsøkene være det er even ofta seg selv han kan han ikke. og kom inn ut til løndermalet som Kolossbrev nevner ofta at løndermalet i heimlen et eller annet til Kristus og i åkken. Våndor der inne, ja. Og nå nevnte du hjärsta, og hvis vi setter det i samband med Rombrev 5.5, så synes vi til at vånen gjør oss ikke til skammer til kærløyde gods, uttalt til hjärsta nokkara, altså hjärstene flertal. Og kærløyde gods uttalt til hjärsta nokkara, vi har andan noen som giv nok ned. Så hjärsta tilstanderen, han er alltid så det som Herrens hjärtas tilstander er. Det her. Ja. Og det er lykkes med det her dobbelt sujan av det hele, at vi er i en fullkomne kærleika. Han kan aldri elska holdt. Han er alltid fuller og heiler i sånne kærleika. Og det er kærleikas natur. Kærleikas natur er ångan i halv. Så er det ikke kærleik. Nei. Så er det også annet slag av kærleik. Ikke med han heile reine kærleiken, han er ångan i halvåra. Men så vidt er det uihestene her fullkomna kærleikene fra hånden, så er det okkara parster, at kærleik er så løsende at det er 2 parster til.
Det är inte nog. Det är inte nog att älska och kärleken inte vill möta det. Det är, men vi har sagt ja till Jesus. Vi sett in i ett fullkomna kärleksforhold, men så medan vi så det her, og hesar feriene, så livsferiene tjåkon, så det i praksis hvordan fungerer kærleksforholdet mellom meg og han, mellom meg og herrene. Og her det han faktisk ikke får gjørst nækka, utan å bli vi vinna med vi som kærleika. Men han ikke at det svær. Ja, forstå, men så det som så då jag såg här. Vi har som mynten att broren samkommande. Ja. Du alltså han kan känna något själv alltså han mitt upp den oj mer och där och Jan och han mitt upp den och i alla samkom. Alltså i alla hemmen. Och att tillägna sig att han sannolikan och komma ner till det östligt att det är inte du som lever men det är Kristus som lever i mera och det är ganska nog så nämnt för öjnas vitta hvis vi bär också om oss själva men det blir inte den rätta nyerstövan att häva. Tog en som skal älska alla Guds barn och vara till för dig som det tronja. Han kommer att føla mer av häson än hine som tarvar det. Jag ofta ser att det här man kommer till dig och så halta dig att du ett unikum alltså du det är inte mer än vit, men det är det inte. Det tror jag heter likam, det är samma vår vi likam, heter en skapningar som tog stå i och som alla i. Och han är drivkraften och är som skapning, ja. Men han når in till samföring om att hur skapningen fungerar eller virkar. Det kan stå bara vi att hålla i anden och åpenbara för det här sannolikarna i skriften. Ja. Jag huxar ett nummer år som du nämnde här, vid uttryck verant tryck för det. Och jag kan kanske läsa i resten av Piver här. Han säger, Paulus säger i vers 20 i Timoteusbrev 2 att tål i allt detta för henne utvalda skuld för att vi skulle vinna frälsna och Kristi Jesus och vi avgärdord. Till trovart år, tog vi dig vid honom, skulle vi liva vid honom. Halta vi ut, skulle vi eisne roa vid honom, avnokta vid skal eisne han avnokta okkon. Og dette her samband vi løyve her og noa, og så sier han, vid åtrykv, ver han tog verande trykvor, tog avnokta seg sjálvan kan han ikkje. Det som hatte her sier okkon at vi en så involven pastor i han, at hvis han finner på at avnokta, at ver han åtrykver i måte okkon, så avnokta han seg sjálvan, og det kan han ikkje. Han kan ikkje avnokta seg sjálvan. Og så fullt og heilt han gjørst okkon, vise sjálvan at han kan ikke avnokta seg sjálvan. Det er øyla trøstarukt, og det særlig tja okkon som ofte har falt okkon å være så overdig tøy at nu har vi nok ikke vært så tryggver som vi åtte være, og alt det, men det alt kommer til alt, så det i hans hånd da. Men sjálvande innskja vid eisne sjálve, vi innskja være hånden til ære, ja. Men så säger han samtidigt så är det 20 vers i 17 Timoteusbrev 2, ja. Ja. Han minnar detta och vittnar för i Asjon Herrans. Alltså, vittnar för i Asjon Herrans. Det vill säga att han är alltid här, alltså. Att det måste ströjas om år till lång kan bäta, men ta emot till öjning som höjra.
Og så sier han, gjør det omverk av vise til sjølven fram som en rønter for god. Som arbeidsmann, og i åndkjøver skammast vi, som lærer sannløysåret rett. Men han halte borstefrønden, vannhøyla jeg tøvma tåse, så det er alltid langt i godløs. Og årtar det kommer et om seg som kreft, og så nevner han 2 personer som lykkes som det ferden til løgene. Ja. Men jeg husker med til her at oi stande man så heldte man ikke ta i man fer at amena, altså, som han sier her, at minna hetta og vittna for Jason Herrans. Altså, han teker til borsjordtog at han hatt, at han sier at du vittna for min Jason. Og det gjørs du lika mykje hvordan du føler det eller ikke føler det. Og det gjørs du lika mykje om det som utan rom til og halta til vera neka. Men du heltes ikke vera neka. Altså, det blir tilhaltas vera neka. Tar man og i steg Kristus her, etla. Vi blir jo steg Kristus her, vi satt vi god, sier han her, så han går inn brev, ja. Altså, da skulle det ikke vært til at jeg fer nye ved nakken, ja. Nei. Men allikevel, så fer man det. Ja. Tog at emjugløgjen hever en framæling og tog at du helt det ikke være, men det er ikke det at du skal helt det ikke være. Det er ikke du langt som lever, ja. Men Kristus lever og i mer. Og den tilstander han skaper inn i hjertet og inn i den likame. Det er en tilstander som røkker, altså. Han er stabil, da. Ja. Jeg husker om at her eisen til så var signa vesen her talsmannen, som eisen kallar for trøstaren. Og han nettopp til at litt åkne oppatter. Altså akkurat kjensler kunne øyelig ofte spille åkne pussa. Og vi kunne ikke, omkring sagt, man ikke liva kjensler, men vi må liva vi akkurat kjensler. Annars vi ikke mennesker, ja. Det er bare robotar som åker kjensler her. Og vi ikke robotar, vi mennesker, ja. Men han kommer til okken og trøster okken, lytter okken opp. Ta vid motfallen, og hva ofta det som gjør motfallen? Jo, det okkara egne altbord som gjør at vi misser mot, ja. Men han vil alla tøyna, akkurat som en forelder som færer vi en badne en tur, altså, et løydebaden som kanskje korsen lærst av genka, og pappen eller mamma vil sjå at badne skal klara sjålt at genka, men alla tøyna til reier lofta det det dette, da. Og det dette, så trøsta det, og til at han mynte som ligger i talsmannen og i trøsterne, så han fyr i okken. Ja. Jeg minnes det til en gjerarfer, så var det så mye trøstasleisre gjerarfer, at en pape var færen fra en mamma, og det åtte bare en sånn, og da minnes det løyte etter og Hassan ikke for å få en mynd framme av oss nere. Og kanskje min gjelda løyte etter, så kunne du sagt det sinter mer om hatt som du var inne i. Ja. Akkurat nivå. Ja, akkurat, ja. Men det her vi her løyvene som vi tåser om, og som Bibelen tåser om, at det så øyla konkret, og jo vi at det en personer som har tidlig bygd i okken. Og hese personer, det verleggen Kristus sjølver, som kanskje har nevnt nægra feriene i sørstene, at han kunne ikke komme inn i okkara, innast av menneska, utan så at det var vi andan. Og på den måten han så kommet inn i okkara, innast av menneska,
Og herfra det han bygger okken opp, og han leier okken fram, og han trøster okken. Og jeg må så bare si for meg eisen at jeg kommer å kjenne han på hendamaten. Vi at han ble en sånn livende nærvære ved ljøs og sikning innan uimer. Så kunne jeg bedre takle det her til. Jeg ble ikke fullkommen. Jeg gjør det ofte det samme feilene som jeg gjør åren, men jeg miste ikke måte på samme måte som ta i åren. Jeg faktisk følte meg altså, bare trøsterlesen og ferilesen på tammatene. Og det for meg det blivet til tjattenen i evangelien, og det det som Jesus tåser om rydgjegods, det det her tilværende vi, talsmannen, vi heile andanen, vi Kristus i sjølven, og i okken, tjo okken. Herfra bygger han okken opp, tog han mer enn neka andre foreldre, og hun har ui a sutja bøtten sine veksa og mennas. Ja, ja. Det jo okra hakste innskje som foreldre, a sutja okra bøtten mennast. Her og i Hasanchen lagt og vers 6, ja. Det byrstes fire mer i samband vi begge vi mammana og så ankarsonen kjenne. Det sier mer til som Salmoen elskar. Hver røktar til fylkje tøyt. Hver letter til da kvil og middagen. Og så sier, så anvendte jeg dette først til mammana. Hvor skal jeg genka som vilst kvinna tja fylkjon fela av tøyna? Altså nå også jeg om. Det var så jeg var myndelig om så har fått med over til jeg tog papp. Og så sverer han atter og sier, «Vars du det ikke til en verkraste av kvinnen, så færberst av sted og i spår om fylkesins, og røkta gøyta lam tøyne vi kjalt hirana. Og alt dette her byrste så vel framfyrir meg, tog jeg helt et høskei så vel. Jeg fær bare langkor, altså fær av sted, sutt etter her, som tog ikke sarstakra nå, fær best av sted og i spår om fylkesins, og røkta gøytalom tøyne vi kjalt hirana. Og jeg så ikke det firmaen ennå, jeg sier så mamma som sånne helsar og pæt og greta og langtist. Hvordan jeg sa lykka som at de måtte liva løyve vågjere, og de gjør det også. De kom øyla vel i jøgnen da. Og levde løyve vågjere. Inte sjålande mamma för och sonen har livet ända. Men man har mig en tröst och ge sån att det är en samkomma som vi kommer till. Det är näka som vi inte må försöma. Fyra att vara trösta i. Det är hon just långa teater och så framvis. Mm. Ja. Det är bara så läs. Ja. Det är akkurat det. Det är två här ofta vi inne och här i Ören Korint. Och här i första kapitlet. Ja. Om han som tröstar och i alla trångt okkara. Ja. 4. Ja, vi ska kunna trösta dig som i allsins trångt. Vi tröstene som vi själva vera tröstar vi av god. Det som så kom spekliga fram och i tjögnon mot lov och mot uppväxter och ta omsorgen jag fick lika mycket. Jag har alltid finnt jag som omsorgen. Och just nu är jag blivit gammal. Att det är så underfullt att läta sig trösta av herran. Du visst du inte vill läta dig trösta så fällt hon i fyra, alltså. Det tog först. Självt om du inte kvarvor så blev du så tiande och helt inte att du kanst. Och så iver man av tjänsterna och tog lika med att du lov och lägga det lära mig, alltså.
Det damer vel fortjent at det ikke vil gjørs da. Ja. Og så det så hovedlig at man så ser hva det kan växa sig till i livet någon alltså. Hvordan den omsorgene noen fløy bare jøk noen til og det var det som jeg også egentlig nevner at det så ærene kom og man fikk bøtten og var gifter og at det kom og alltså det utsjulet kvart och det flöjt i jøgnen alla tøyene. Tøy at så det skulle løyve være at nu var det hantan og det hin og minst øyne for i fjortlen anskjøl som mist og så sier vi henne at det kan skje samtidig bedre at det var en kvinna som kom og vidtja til og tog seg vi til nu tenkte vi på hvordan de så på at åttene fra så sier hun nei Paul det ikke vil bedre så det kommer ånden åttene til og jeg tenkte slett skivet da altså at det firhjelse så løs og så nevnte vi henne kanskje har en firerøyga til å fære ut av trøsta nei, det gjør han heller ikke, sier han det ikke så løs og hva var det hun ville vi oss ned enn denne kvinnan altså denne systeren vi har han og hun ville luka om han som i som skapten ikke kjente at han var en limer som skulle luka hina limene og trøsta der og komme til deg men selv var altså følte jeg ikke det det var ikke noe som sier meg til at nu er det øyelig, nu er det nekbet i en ånd og alt det. Men det har jo slett ikke vi til. Nei. Så tar han sier i Filippe Braun, jeg ser meg sinnelig av være i tikkene som være Kristi Jesus. Så sier det at det skal bli verande, altså. Til når helt han, Jesus, ser være neka, men feiren var alt. Og han var ikke. Altså så viska han mittel menneskene. Til menneskene hadde alt antydning, og lærersvennene hvordan tog han ikke omtøyre i sånn imensk omstående, og enda til Peter, jeg skulle svøyke han, at han sier vi han at jeg ber for det her, at riktig ikke måtte svøyke han, og til øynene forventer vi styrsta brøvertøyner, altså. Og det som mangler tar vi svøyke. Og han får ut og græt borsklig at han sa sina sint, altså. Ja. Det her, det kommer til meg nå, tar vi til oss om Peter på andre måten her, at det her sviker ikke noen, tror ikke affæren heller enn en affær, men det måtte til. Og ta minne verleggen eisne om bardian som Jakob heier ved Herren. Han var så stersker og i sin ekne styrke, at det bardist alle nottene. Inntil det så for å lyse, så gav Herren hon et slæ av mjadnærligene, som vil sagt å være sterskeste punkt i ligamen tjåken. Og at når det halte i hans resten av løyvnene, han var lærm resten av løyvnene. Og det viser akkurat ekne styrke. Ja. Hon ikke sambærlig ved Herrens styrke. Og vi kjenner jo Peter, hvordan han lovet i høgt og hellet at han skulle fylke om alle hine fære. Jeg skal ikke svitja til han. Ja. Og Herren kunne ikke bruke det til noe. Til styrkene kunne han ikke bruke til noe som helst. Herren visste selv hva for å hente for fremman at han nå at han selv var deier og opprysen og var ferdig til himmels. Ja. At tid skulle få kraft til å hele anden kommer i vedtekkene. Og Peter jo en fullkomlig brøtte med at han til. Han kan ikke lytte av sin egne styrke, og til fikk han så baskelig at avsanne at jeg kan ikke, jeg do ikke. Og han græt baskelig, men Herren har ikke slept henne til å oppgive han for tannskyld. Akkurat uansett som du sier at jeg ber for der, sier han. At tryggtøyen ikke skal svitje. Nei, nettopp.
Og ta så hele anden kommet, nu styr han motar og fram, samma vi hin etter, sin samme Peter, som man kan godt si några få der, några få vike fram han undan. Hei så ettertrykkelig svitje, i fyra när faxarna unga gente, ja. Og nu stender han årater her, og i kraften av fra herren, ikke i sin egen styrke. Ja, det er en. Og hva gjør det så herren da han var opprisen? Så det var stranten litt, der var han gjort at jeg fiska. Ja. Boja i etter dem og bøtten sier han, jeg hadde nok etter. Nei, det er et annet finnes. Jeg kastet galten i høyre meg i båt, så skulle jeg få. Og så var jeg å få. En utrolig omsorgen som kommer til kjønn. Ja, det er han den her omsorgen. Ja. Og han her er jo til som han avvokser, han hikker etter og i okkara livet. Ja. Han som ikke sparer seg selv, men gav seg selv for åkene. Ja. Hvordan skal han ikke annet, ikke var det med alt. Ja. Vi hånden, ja. Til ferien som gjør åkene, det er vi. Kristus, ja. Det er bare så omøtelig og verkost. Men det er vi okkara antallige løyva gjør. Altså, vi det er hvordan antallige folk skal gjøre. Ja. Altså, de som lever i andan. Mhm. Og vi dør jo ikke annet løyva enn i andan. Nei, det er akkurat det. Jeg husker at det er, Paul, de som får oss vi garsbruk eller havarbeid. Jeg har ikke gjort noe selv, det synes jeg sier, jeg pleier å slå opp lennene, men annars er det kona som tek seg av tog, ja. At jeg tar så fre vi blomstrene. Man får ikke hitje den etter, og kanskje helt ikke til første delen her, men så får man hitje, hente noe her, ja. Kjem noe opp etter av oss ned som satt det, ja. Og så gleden iver, ta i det kommer opp, ja. Det er uverlig at han gleden i han fær, det er han som satte seg sjølvan ut for okken, gav seg sjølvan for okken, det er han ser skytt ekna liv i okken, vekse opp etter det her, ta gledest han. Ja, det er så vakkert. Ja. Det kan ikke være vakrere enn akkurat at det her som du er inn, ja. Her er et år som er særlig av la mest til i samband med Hasonsjøna. Ja. Det har vi sagt tverfyrna heldre enn ena fyr. Og i øren kapittel og kjenta verset. Jeg bønner tikkun døter Jerusalems, vi skåargeitnar og vi hindenar av marskjene, gjere ikkje kærleikan ofri, og rekve han ikkje, fyrr enn han vil sjálfur. Og det er så akkurat her, du er så elska i god heimen, at han gav sånn sin einborna. Og han bøyer et atmosfæren på henda kærleikan som han har givet, ja. Og samstånd sier det verset her, at «Årekv ikkje kærleikan, fyrr han vil sjálfur». Her hokser jeg om mennesker som vi kanskje, og i beste mening, har rønt at trusht til at rønt at få at trykva, sånn som vi trykva kanskje. Og jeg hokser om en gamla kone, eller eldre kone, hun var oppe i Forsen, men Mavren Kjønne var oppe at den ikke eldre, han var tatt i 100. Ja. Og hun heier, jo det ganske mjuka han måtte bli frelster, og kommer til personlig trygg, og mer hon joka, mer alltid han lukket som trekte seg, ja. Men nå var han så kommet her til at han la til å syste. Og hun spyr så med at han har bønnemøte om ikke kan komme vidkjent, og han var så nei om, og han var så et eller fire. Altså, salerlig av nei, ja. Og jeg sier jo til å komme, så ber jeg en komme vimmer. Hvis vi visste, kjente jeg mannen bedre enn jeg. Og her la jeg her nesten 100 år gamle mauren. Sinne og minne var
pura klart. Jeg ena for å være sammen vi og noen heimakjatt heimon 15 år framan undan. Og han sier mer ting som jeg lengst han har glemt. Men vi pratar så sent att och fram men det blir inte så öla. Jag vet inte så öla next andal pratar men så säger hin att nu ska för bi, du ska för bia säger han. Ja. Och här han för så abia. Han inte det som vi ofta kallar frälsesbönerna kvar i fall ta upp efter ja. Men vad händer i sin gamla? Han begynner att ta upp efter. Ja. Och i bönerna. Det som är ner vinnen min bä. Og til kom en fullkommen frier i fram. Ja. Ta vilde kærligheten til selv, altså. Ta reagerer han og på Guds kærlighet selv. Og her trykker vi etter verset til å ta seg til oss om ikke at årek var hendt kærligheten og i mennesken, for enn de selv vilja det. Ta vilde kærligheten til selv. Ja. Altså han i boja. Han boja. Ja. Og kanskje er som trusten som hon i beste mening har lagt av han, så boja han. Altså. Ja, han boja. Men så kom løtan. Ja. Og han yngste etter selv. Ja. Han levde så negraderer etter Arna Forheim til herrene. Og han brøttes fullkomlig. Folk av frieren kom fullt ivran, og det som kom fra honom, det var bare glede og tøkka. Ja. Det är så nekv liven som talar samma vi alltså i mån och liv ja. Och till det marska kvar man kan säga men jag minns så en kvinna som inte viskar jag över att tycka inte och är öliga trist och tung och jag var kommit att känna mannen tvärne i åren. Og han viskar jeg ikke vilja. Vi og noen og alt det her. Men så skiltes vi datter, og så får jeg vidja deg. Og bøttene, de helt at papen var en tryggvande, og han var offret for at de sånt skulle ha kyrkje og det. Og det helt ikke mamma var. Men så leier jeg meg til det at hun brøttes, og han ble sjukker, og fikk han øyelig omsorgen for henne. At han skulle ikke dødge ut, han var kommet trygg. Og jeg forså vidt henne, og hon säger vem med att hon måste färra vidjan. Och han har kärran till och så vittnar jag om för mig att hon var kontrygg. Och så får det ut av vidjan och det var nog så löjligt. Jag har någon säger vem med att och pappa säger att du bara snackar om antalet och inte om du dårs snacka om det att tackliga liv ja. Det har jag sagt vet dem. Och så färg ut och att han sagt till mamma så säger hon det för mig och så färg jag vidkända mannen och blir jag snacka till han. Som han säger, inte stått jag snacka om. Och ta säger han att alltid skulle föringar snacka om fisk och allt och så. Så det är det var långt hänt. Det var bara han lyckas som klarar inte att göra det. Nej, akkurat. Och det var en otrolig bröjting vid i man. Mm. Det var jag säga alltså. Ja. Men så tanta mynten som bötnen vi hade. Det var det mamma var inte, men papen var.
Och vi har inte varit motsatt. Ja, att hon inte så tänkt om att han inte var. ja. Så då ser det ojas när. Ja. Det är nog naturlig pastor av människan vi blickvast då. Ja. Vi heter andaliga att sia det som vi ska bo i hjärtan tjåkna. Ja, det är öland jag människor som känner teater. Ja. Det är en mamma eller en kona gånger ting tog att barnen det inte vill jag och ganska med. Helt inte, nu är det inte bara då. Så viskar hon så tung och här hon så en psyko som är tänkra läge. Så blir det så trist. Sten 4 att Herren vill att vi skulle syna han. Ja. I sten 4, ja. Akkurat, ja. Det är sorgen som är ett sinnalläge Guds. Hon viskar omvändning som man inte tänker. Men sorg hemsyns viskar dig. Hvis man liksom lever ut i sorgen är att det gör stånchen nästan. Så är det en effekt som är så negativ, kan du säga. Ja, det är så akkurat det, ja. Men det är en standard suttja gosse här kärleken som har sången och verkligen omtalare som är ju en kärleksbok. Ja. Den tar stöj i det naturliga kärleken men vi lyser den goddomliga kärleken. Ja. Och det är som åkara innaste människor har bruk för. Vi har en bruk för det människans kärleken. Det är helt klart då. Vi är skapt så løsne, at barn som fra fødselen av ikke får kærleksfull omsorgen, det følger borster. Ja, selv. Det klarer seg ikke. Det må få, jeg ser, kærleksfull omsorgen. Men innenfor alt det er så her Guds langslen til åkken. Tror han en etter honom. Så han er den eneste kærleken som kan mette den innerste langslen til åkken. Och jag ser dömna som vi då har fram här. Det visar hvordan ta ui en del mottakan så av Guds kärleka att ta hända näka som är så otroligt positivt. Ja. Och livsgöttande. Kjalt till det sista. Och det är det som Jesus kom för att ge oss. Vi brukar han kanske sälja till Johannes jag säger här nekve myndene av det naturliga livnån. Ja. Som bare vind og vatten og mat og så videre, ja. Til at lyse den andelige verleggene. Ja, nettopp. Og til det samme vi har sanns nå. Ja. Den som vi läser om i 3 kapitlet här. Och det ständer här från till första versen att han lever om in om natten och löjta efter honom i salmen älskar. I löjta i mig fann han inte. Ta säger jag ska fära upp och gänka om i stenen av göten och torken. Vi ska löjta efter honom och i salmen älskar. I löjta i mig fann han inte. Vaktarna som gänga om och i stenen hit och med. I säger vittar, här att se han och i salmen älskar. Det rörde mig alltid så när jag ta i tog ja. För jag heter på samma matan. Här att se han och i salmen älskar. Jag var inte mer än färren från tajmon. Ta fann i han och i salmen älskar. Jag tog igen och släppte honom inte förrän jag hej finns han in i hus med vår mojnar. In i kammar hennara som fötte mig. Och så är det att det är verset i bönetikkon död till Jerusalems. Vi skauar gøytenar och vi hintenar av marskene ger ikke kærløyga. Kærløygan og neofri. Åreg vi han ikke for en av vil sjalfor. Og her er det nesten nekka det samme. Ja, det er... Og i mynden, ja. Ja, at det er det samme verset som ender til tverfer. Ja, tverfer, ja. Samme vers. Ja.
Men hette her forholdet her mittlen Ja. brorna og brukkomna, mittlen okkon og han. Det har vi en lust øyla godt her Ja. i øren kapitlet. Han er stedet fra vers 20. Vine må en teke til åra og sier vimme, reis til elskare moin, to en fakra moin, og kom ut, to nu veteren færen. Rektuins vann og borster. Blommunar færne suttjast av hjørne, sång tøyen kommen, og turstelduan leder rødsen og høyrast, og i land i okkara. Avvøkstur figetræsens færne bonast, vintrøyne blomma og breie ut engasvin, reis til, altså det oppmuntrande, ja. Elskar jeg moin to hin fakra kom, og så sier dette første verset, dua moin i fjalladjavnen, og i løyvd bergsens, let meg suttja anlittuit, let meg høyra maltuit. Tui maltuit skjøtt, og anlittuit indeslist. Altså, så det ser han okkom. Ja, akkurat. Vi suttja okkom ofta, og halda okkom vera elendig og ussalig, og ja, altså, hvis det bare var for okkar egna kærleika, så var det så lesne. Ja. Men vi mål for hansara kærleika, fullkomna kærleika. Det fyrre det rätta mynten, så känner vi okkom, och hittar hur ser vi halta han löjta, vi löjta själva, ja. Akkurat. Stämmer för han är funnit okkom. Ja. Och så sangre säger han hever rönsa med. Nämligen, ja. Och helt mer så innan vi. Ja. Det är stora ute, och det är således han inte att vi ska suttja han. Ja. Suttja han som hin fullkomna kärlekan. Hin fullkomna kärlekan som räker öttan ut som det har sagt. Tja Johannes ja. Ja, nett. Och just han som skriver i Hasonchen Salomon, att da han var unger, så jag vet hur så inte fått samband Herren här i han. Han ber om att bönen så öde inte steg. Det var som du klarar finnarna bara på ett ögonblick. Och da han ber om att få vit och att döma fölkje. Och han ber inte om höjor, och han ber helt inte om rydgedöme. Men jag vill räkna av till att vi har brukt det av herran honom. Mhm. Jag har alltid det så mötliga verk. Ja. Fyra kongabok 3. Her stender at i Gibeon åpenbæra Herren seg 4 Salomo i dreim om nottena. God sier, si hva du vilt at jeg skal gjeva til her. Salomo sverra jeg, tu hev vust tjenare tøyne David og fægir møyne stora nøye. Han levde jo eisne for asjon tøyne i troskapet og rettvise og vi sannon hjärsta. Og tu last dessa stora nøye halda vi av være iver honom, og gavst honom son av sitt i haset hansara, så det som nu gong og sjån for søgn. Ja, nu hever tu herre god mun gjørst tjenare tøyne til kong etter David fægir møyne, men jeg blæ unger og du vil ikke bæra meg beint alt. Og her stender tjenare tøyne midt i falsketøyne som du er utvalgt. Ein falsketøy så størst at ikke stender til å meta eller telja til å fornøgt. Gjev tøy tjenare tøyne at hjärsta og dora skilja, så vi mentre å døma falsketøyt og gjøre mon av gåvon og ytlon. Tøy hver føre for å døma etter falsketøyt som så størst Hetta lukka i herran vel at Salomo ber om hetta. Og God sier vi han, at du fyrer at du bast om hetta, og ikkje bast om lengt loiv, ei heldre om rujtjedømme, eller loiv futjenda tøyna, nei bast om skil til at du og a kina kvært og ratter, så skal jeg gjøre som du bier, jeg skal gjøre der så vust og vitet hjärsta, at lujtjedøyn, hverst hever veri ei heldre skal komme etter til, og ta ut og ikkje bast om, gjev jeg til vi, bæg rujtjedøm og heier, så lujtjedøyn skal ikkje være mittlen kongarna alla tøyna. Og så sier han, gonger til du leier mine, så du helder lov mine og bo mine, så la som David feir til gjør det, så skal jeg gjeva til her lengt lov.
Ja. Så det er øyla god byrjan til Salmo. Ja, høyt den standard. Og så er det byrjan. Ja. Tja god. Hatt det her og igjen. Og så blir vi til at høyest alt det her, så svøyk han. Ja. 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 Jeg husker om at jeg har anmennisene og jobbenberingsene, eller den kunden som han gjør her, men jeg har til en måte at du er ferdig fra til noen første kærlega, eller første kærlega til noen. Og det vil så si at jeg er så lei som okkara forhold til herran byrja i kærlega, så er ikke han at det skal være alt livet ut. Lika mykje hva hvordan vi kommer fire i livet nå, så ikke han at dette kærleksforholdet mellom okken han skal være obrott. Ja. Jeg har alltid til det som lyser så vel i jøkken og hasongen. Jeg har stått til en hasonker, så har man til at jeg var okkur som ikke var som dott jeg var. Vi løy noen tja Salman, og anker sier et anker som jeg har hørt det tala for at dette var hans lovsanger han gav herren at han har. At herren er tidsan lukka som sannført han om at det er stil at fortapa satt og etla færre etla. Han som går til over utvalgt, han er utvalgt. Det er nekva mynter, nekva imiska matar som lysa hans ragaske. Ja, så er han standant. Ja, ja. Det han sier her i 8. kapitlet at vinstra hånd hans er under høttemoinen, og høyre hans er teke mye fav. Og så kommer atter til bønnet til kontot til Jerusalems, Gjerris kærløyken er ofri, overrøk vi han ikke for han. Han vil selv for han. Akkurat, her var det 3 for, ja. Ja, så er det 3 for han. Og så er det ikke langt nere. Det vil si, her med som innsiktsring, her med som innsiktsring ved hjertet høyt, som innsiktsring om armen, du stersker som deg er kærløyken. Her er det tro hans øyne som deg er ikke, og gløver hans er som eldgløver, låg i herrens. Og størst og vøtten er ikke ment å sløtja kærløyga. Og her streimar er ikke ment å skåla, han borster. Og man så vil til lete 4 kærløyga. Alt er en 8. Han bare vil vanvirt. Alt det vet jeg. Ja. Skal du begynne på en sammen, Jakob Paul? Ja, har jeg vidt. Prøys og takket her at du erst okken tja. Vi takket her 4 år at du tjøk noen alt livet er vært han sammen. Og jeg takket der 4 at jeg vet med omkant jeg ikke har kjent det. Og tog gass med en underfotland. En underfotland stedfesting om at ta i tro at det så var det tog inn i alle ræver, og kunne jeg aldri atter ikke være til. Og til herre, jeg vil være til som er båret mye i tjøkkenen. Så signet du Daniel, og signet du Anjo, og signet du hennes foreldre og bøtjer, og mann og alt det som heva, nekka vi hette her, verset gjerne som fer fram her, og gikk oss. Og tjej, og så med som tar vi opptidser fra samkommen, og kyrkjen vil ikke alltid tøyne hånd. Jeg tror nei, vil signa tøy til versk, og herre, at du vil løye, og etter røye tøyne, som Asaf sier, til løye med etter røye tøyne, og ta i to min trøye, ången etter røye hjørne. Det har vært holdt og hjertet mot ølmaktast, god klett og hjertet mot, og loter mot, og i alle det over. Amen. Amen. Så var heseparsten av hjertemål kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi
Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, 1000 takk for Jesufer. Pastor av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leter av Iktus Sjønvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisende over å lage det her, og han kommer eisende over å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, 1000 takk for Jesufer.